Sandsåsen bygdeborg. Jeg er gårdbruker oppe på en gård som heter Røys, oppe om Moreneryggen her. Så jeg er godt kjent i terrenget og har sikkert noe, en del å fortelle. Så hvis det er spørsmål og ting underveis, så vil jeg gjerne at du må komme og grave. Her har jeg løpt mange ganger ned og opp for å bade fra gården. Og det var deilig å komme ned og bade og like sett når jeg kommer opp. Det jeg ikke visste da, det var i hvert fall ikke før de siste årene, er at dette er jo en veldig kjent gammel ferdselsvei. Og dette er jo en del av en flott hulevei, det vi kaller hulevei. Nå har vi kommet fram til en boplass. Her har det stått et hus. Jeg har hørt at det har vært en finneplass. Men finneplasser, de ligger jo som regel litt høyere i terrenget. Og den dalen oppå her kalles også, fikk jeg greie på her for noen år siden, at den heter Stinadalen. Etter den siste damen som bodde her. Men lenger her oppe, opp mot den, ser du den bjørka der oppe, de fjellrabbene der. Der ble det registrert for to år siden en steinalderboplass. Det er en steinalderboplass akkurat på kanten, så de la inn. Nå tenker jeg at de la inn båten der mellom de her fjellrabbene der oppe. Så han gikk jo sjøen opp dit. Det ligger på rundt 75 meter. Ja, det var godt. Det var liksom noe varmt og godt som dro gjennom kroppen. Vi elevene på Sokse, de 5. og 6. klassene. Da har vi holdt trærne og vi har til og med vært på saga og skjært materialene, så vi har hatt med elevene. Da. Så vi har vært med å snekre alle sammen. Så jeg har bare vært og tilrettelagt. Og... Stavboken her, og den historien er litt morsomt. Da. Dette er en heller. Altså bare sånn utadgående, eller utoverhengende fjellknaus altså, som ga ly for noen år tilbake i forbindelse med noe boligfelt her nede. Og det tok ut karbonprøver fra ildstedet under her da. Og sendte de til Florida og fikk det konstatert at det var at de grillet her for et par tusen år siden. Ja. Litt før, litt etter Kristi fødsel, i romertiden. Så her satt de og grillet mens de og bygde provisoriske veidehytter mens de bygde Colosseum i Roma. Så her har du funnet en mulig helleristning i hvert fall i Rishon allikevel da. Ja. Det var ikke tegnet her, for å se om det er mulig da. Nei, det er ikke. Men det var jo tegnet en R på kartet her også, ikke sant? Du vet ikke hva det var. Så veldig, jeg er ikke ekspert på fangster oppi, men det er jo bare i bakken. Her ligger de på rekkerad, akkurat oppe på kulen her. Det ligger et par der borte, og så ser du en restaurant litt lenger vest der. Og så er det noen over kulen der. Kjøtt kart, det er sånn pastebøy der. Har du det? Ja. Denne blir antageligvis anlagt i folkevandringstida. Altså, før vikingtida, 400-500-600 år etter Kristus, da var det en del terrorister, datidens terrorister, som herjet litt omkring. Det var urolige tider i Europa, ikke sant? Det var den folkevandringstida, det var mange småbanditter, og det var mange som slåss om arealer, og det var, altså det var da de hadde behov for disse stedene å beskytte. Og det jeg vet, det var ikke noe dødt krig, men det var urolige tider. Altså. Det var jo naturlige steder hvor det var veldig bratt, særlig på, kanskje på tre steder, da. Eller tre kanter i hvert fall. Så her var det veldig bratt på hvert fall to kanter. Det var vanskelig å unngå denne dagen. Samtidig som det var litt vannkilde her oppe. Litt lenger nede her, og
Og så når du var på tur opp, så dere kanskje noen steiner der rettet en mur. Det står på... Det er skiløpet. Det er vel jorder der? Er det ikke det, Svein?